Funn fra steinalderen tyder på at jeger- og samlerstammene på Helgeland ikke bare levde i fred og fordragelighet. Vi kan tenke oss at konkurranse om ressurser, som gode fiskeplasser og rike jaktområder, har ført til konflikt mellom de forskjellige steinaldergruppene som holdt til i regionen. Dette trenger imidlertid ikke å ha vært eneste årsak til konflikt. Konflikter og krigshandlinger kan også være knyttet til et sosialt samlende element. Samarbeid mellom flere familier om jakt, fiske og sanking var i steinalderen nødvendig for å overleve. Trusselen med angrep fra andre førte til at man nettopp søkte sammen i større grupper for å kunne forsvare seg mer effektivt. En slik trussel førte også til at gruppene ble motstandsdyktige mot intern uenighet og splittelse. Steinalderens konflikter og kriger kan ha variert i skala fra ritualiserte trefninger i form av tvekamp, ikke ulik Bibelens fortelling om David og Goliat, til store trefninger, der enkelte grupper utryddet andre. Den mest vanlige formen for konflikt har antageligvis vært overfall, der man raskt angrep, i begrenset omfang drepte og plyndret, for deretter like raskt å trekke seg tilbake. Fram kring år 1500 før Kristus gikk Helgeland inn i bronsealderen. Nå ble jordbruk og husdyrhold et viktig supplement til jakt, fiske og sanking. Dette førte til at befolkningen ble mer bofast enn i steinalderen, og at det utviklet seg eierforhold til jorda. Mens man tidligere kunne flykte om man følte seg truet, måtte man nå forsvare jorda og avlingene for å overleve. Jordbruket førte til konkurranse om den beste jorda, og massive gravrøyser ble bygget som territorialmarkører. Størrelsen kan ha vært ment som et uttrykk for hvor sterke lokalsamfunnene var, og dermed hatt en avskrekkende funksjon. På helleristninger fra bronsealderen finner vi bilder av båter. Arkeologiske funn av slike båter i Danmark tyder på at disse fartøyene har vært krigsskip. Strekene i båtene tolkes som mennesker, og ut fra helleristninger på tro ser vi at krigerflokker på minst 30 personer kan ha forekommet. De mektige gravrøysene og de store krigerflokkene tyder på at bronsealdersamfunnene på Helgeland har vært godt organisert, og antageligvis har vært ledet av høvdinger. I eldre jernalder utgjorde Romerriket et stort marked som etterspurte varer som skinn, pelser og hvalrosstenner fra de nordligste delene av Europa. Avkastningen fra handelen med kontinentet gjorde at enkelte høvdinger ble svært rike. Samtidig ga jordbruket overskudd, noe som førte til at arbeidskraft kunne frigjøres. Dette førte til at det vokste frem en gruppe profesjonelle krigere som tok tjeneste hos høvdingene. Den hedenske troen hadde en sterk stilling i jernalderen, og gudenes gunst var viktig. Feilslåtte avlinger og uår kunne tolkes som et tegn på at høvdingen ikke hadde gudene på sin side, og førte til at han mistet støtte hos sine tilhengere. For å nøytralisere slike hendelser kunne høvdingene og deres krigerfølger angripe andre høvdinger og deres tilhengere. Seier i krig tydet på at de likevel hadde støtte hos gudene, og kompenserte dermed for naturforhold høvdingene ikke rådde over. I tillegg til sine krigerfølger var høvdingene avhengig av militær støtte fra bøndene for å kunne forsvare seg og sitt territorium effektivt. Også bøndene trengte beskyttelse, og søkte til høvdingene for å få dette. Avhengigheten av bøndene gjorde at høvdingene behandlet disse godt, for dermed å kunne knytte så mange bønder som mulig til seg, og slik sikre sin stilling. På Helgeland vitner det arkeologiske materialet om at vi har hatt en rekke høvdingdømmer. På Vassås, like øst for Terråk, er det funnet en stor nausttuft, der det tidligere har stått et naust som har rommet et fartøy på om lag 20 meter.
Siden seil ikke ble brukt før helt mot slutten av jernalderen, må skipet ha vært rodd av kanskje så mye som 40 menn. Dette tyder på at det her har vært et høvdingsete med en sterk høvding som hadde mange i sitt følge. Flere steder på Helgeland finner vi voller etter ringformede tunanlegg. Disse kan ha vært forlengninger for høvdingenes krigerfølger, noe som må bety at det har vært høvdingseter i nærheten. Denne tolkningen av de ringformede tunanleggene er imidlertid svært omdiskutert, og de kan like gjerne ha vært tingsteder eller kultsentre. Fra middelalderens sagaer hører vi dessuten om høvdingseter både på Sandnes, Kjøtta og Torget i Brønnøy. På Lurøya har vi dessuten en stor gårdshaug, som tyder på at vi her i hvert fall har hatt en storgård, om ikke et høvdingsete.